Du, jeg har vært og forberedt litt. Jeg har forberedt sølvoksid. Så jeg lurte på om vi kunne lage et sølvspeil. Jeg prøver det enda med speil i et reagenser. Ja. Så det vi må gjøre nå er at vi må ha litt ammoniakløsning, og så... Det kjenner vi ammoniak. Ja, det river godt, ja. Ja. Og så litt dråp. Nei, nå skal vi gjøre det andre veien. Okay. Den river. Kan du... Hvor sa du at den er? Kan vi forberede den inne i avtrekket? Gider du å skru på avtrekket? Så nå har vi lavd tolerance reagens da. Og ta litt av den nedi her. Kunne du ha holdt den? Vi tar... Skal vi se. Hiver vi ned i et aldehyd. For den her er fin og... Det som skjer er at vi oksiderer da, aldehydet til syre, og så reduseres sølv 2 pluss, nei 1 pluss, til sølv 0 da, så det blir sølv. Metallisk sølv på innsiden. Men den tar litt tid før den reagerer? Jeg tipper hvis den står til i morgen, så får vi et sølvspeil. Den har allerede indikert at det er et aldehyd. Ja. Vi ser den vekk, og ser den til morgen. Så ser vi her på en som er ferdig. Men sånn ser det ut. Yes! Og der ser vi jo sølvguttene også. Ja, begge to.